Hvis det er ett problem som korona har understrekt, så er det spredning av smitte. Og nå så skal jeg besøke DKNX, som har løst akkurat dette problemet. Så hvorfor jobber du med desinfisering? Det begynte med en selverfart opplevelse. Jeg ble lagt inn på sykehus, kikkhusoperasjon. Den gikk bra, men så fikk jeg feber og fikk da en sykehusinfeksjon. Jeg ringte min bror, som er lege, og sier at dette skjer med 35 000 nordmenn hvert år. Det sjokkerte meg. Vi måtte da finne ut hva kan vi gjøre for å trygge områdene, fjerne alle mikrober, sånn at de som er nyoperert eller svakere ikke får disse infeksjonene. Hvordan er det dere løser det problemet her da? Den roboten her, som vi kaller det, den fyller hele området med en tørr gass, og det kommer ut gjennom denne dysen. Og så er det da sensorikk i maskinen som kontrollerer temperatur, mengden med gass. Og så kan du som bruker, så følger du med fra mobilen din og ser når kan du gå inn igjen i værelset. Eller har det skjedd noe feil? Og når den da er ferdig, så er 99,9999% av alle mikrober vekk. Så det er egentlig som å antibakke hele rommet? Det er som at du antibakker hele rommet. Det er helt riktig. Det høres jo egentlig ut som dere har laget en fungerende løsning, så hva er veien videre for dere nå? Veien videre er Europa. Vi er på vei inn i Tyskland, Italia, Spania og England. Og så har vi brukt hele fjoråret på å dra frem neste generasjon, som vi gleder oss til å vise til alle brukerne våre. Hvis du er interessert i å høre mer om nyvinnende løsninger, blant annet innenfor helseteknologi, så er det bare å komme på i Volv Arena.